En av de største sikkerhetsutfordringene vi står overfor på nett, er identitetstyveri. Trusselaktørene forsøker kontinuerlig å stjele våre data og kopiere vår identitet, slik at de kan få tilgang til mer informasjon eller andre verdier. Gjenbruk av passord gjør jobben enklere for dem. Om en trusselaktør allerede har tilgang til brukernavn og passord, for eksempel gjennom infiserte applikasjoner og databaser, vil dette utsette dine brukere og bedriften for økt risiko. En av de beste måtene å sikre seg mot dette på heter multifaktorautentisering, eller MFA. Dette er en tjeneste man kjenner igjen fra nettbanker og andre offentlige innlogginger. Den gir deg og dine brukere ekstra trygghet fordi vi i tillegg til brukernavn og passord legger på et ekstra lag med sikkerhet. Det gir også mindre arbeid for IT-avdelingen ved for eksempel fornyelse eller bytte av passord, som da kan gå automatisk gjennom denne tjenesten. MFA kan også fungere som såkalt single sign-on, SSO. Det betyr at du bare trenger å logge inn én gang for å få tilgang til alle dine applikasjoner. Telenor autentiseringstjeneste kan integreres mot de fleste applikasjoner. I tillegg finnes det egne API-er som kan knyttes til ulike systemer. Ta kontakt i dag for å høre hvordan Telenor kan sette opp multifaktorautentisering, MFA, for din bedrift.